Jeg har ja, jeg har virkelig, ja, det jo bare sånne 3 meters bord her, men kanskje det går likevel. Oi, oi, oi. Nå, så skal du bare blåske i sløysen til masen. Du må si at du får noen måte på. Jeg er litt der, så jeg tror bare jeg er nødt til at du må være med meg på jobb fremover. Ola! Ola, du har det! Ola! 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 Oi, her, dette helt genialt. Ikke bare får jeg 2 meter langt bord, men jeg får en barkrakk også. Det helt... genialt. Og så mange som med å bidra. Det sånn. Eller rett og slett... Tusen takk, virkelig. Vil du gjøre om det? Ja. Ja, det kjempebra. Jeg har skrivet da en helt ny sang for anledningen. Jeg har spilt den for en del venner. De sier at jeg preget mormødrym og sånn. Det har jeg ikke lagt merke til. Det er feil. Men ja, så skriver en ny sang etter The GE Healthcare Song. Fra jeg var liten har jeg alltid likt ultralyd. Jeg synes at kontrastvæske og MR, det var et fryd. Jeg ville gjøre karriere i et firma med de 3 C-er. Og det var veldig høyt til mot her. Og hvor jeg kunne slå meg på bryst og rope vang, G-Healthcare! For dette sangen til de beste i bransjen, til selger, til sykepleier og radiograf, til de som elsker å gjøre suksess i et firma som veldig oppfatt av HMS. Det skal være litt suksess og HMS. Ok. Om du snubler her på G, så må du straks. Da må du si fra, for da får du krelott av typen flaks. Og da rapporterer du det inn i vårt HMS-datasystem, som i motsetning til resten av bedriften er ikke en utfordring og ikke et problem. Datasystemet! For dette sangen til de beste i bransjen, til selger, til sykepleier og til radiograf. På G her har vi alltid god humor, for vi har en sjef som sier buongiorno og bonjour. Og så er det litt sånn bridge som heter da, på passpåket. Jeg møtte en selger fra GE Healthcare. Hun sendte meg så sensuell blikk. Det var ikke vanskelig å skjønne at hun hadde veldig lyst på å fortelle meg bilde og kunstkast og utstyrsdiagnostikk. For dette sangen til de beste i bransjen, til selger, til sykepleier og til radiograf. I kveld skal vi feste, vi er vi nå gal, så ikke glem at det nachspiel hjemme hos Lars Bredal. Tusen takk for meg, Lars Bredal.